Vi forbereder nå kabinen for avgang. Vi ber deg sette din mobil og andre elektronkrysser i flymodus. Datamaskinen skal ha avsluttet plassert om bagasjen. Avgang for landing. Vi ber deg også plassere om bagasjen under stolen foran deg eller bagasjehylla. Pass sikkerhetsbeltet, rett opp stolryggen og bordet. Det skal være fri utsikt gjennom vinduene under avgang for landing. Sitter du ved nødgang, ber jeg se på safety abortkortet og sortere informasjon om hvordan nødgangen åpnes. Det nødgangen skal ha ombagasje til kjæring til bagasje. We are now preparing the cabin for departure. Select flight mode on your mobile phone and all other electronic devices. Your laptop must switch off and place the cabin baggage during takeoff for landing. We ask you place your cabin baggage either in front of you or lower the compartment. Follow your seat passenger. Vi vil nå demonstrere sikkerhetsstyret ombord, og vi er derfor å ta dere hodetelefoner og lytte oppmerksomt. Et sammendrag vil følge på norsk. We will now perform a safe demonstration. Please remove your heads and pay close attention. You will find a summary of the information on the safety onboard card in your seat pocket. The seatbelt is fastened and open like this. Always keep it fastened whenever the seatbelt sign is on. We recommend to keep the belt fastened whenever the if oxygenated, a panel open mask lapel. Pull down the mask firmly, place it over your nose and mouth, and breathe normally. Adjust the strap to hold the mask in place. Secure your own mask before helping others. You will find a life vest under your seat. Pull the vest over your head and pass the strap around your waist. Fasten the buckle and tighten the strap. When leaving through the exit, inflate the vest by pulling the tab. If the vest needs more or less air, use the mouthpiece. A light will illuminate automatically in contact with water. The emergency exit in the aft or the wings in the forward part of the cabin are marked with exit signs. The light in aisle will guide an exit. Look for nearest exits may be located behind you. Smoking and use of electronic cigarettes is not allowed on exit slots, including the lavatories. We shall pass the floor. Jeg vil nå gjenta noe av sikkerhetsinformasjonen du finner på safety board-kortet som ligger i stolen. Beltet skal alltid være fastspent, så skiltet med sikkerhetsbeltet lyser. Panel automatisk overlegger masken over til siden. Lønningsvesten ligger under stolen. Nødgangene bak og vingene og foran kabinen er merket med pinsjer. Lys midtgangen til lyset vei. Legg merke til hvor de nærmeste nødgangen pinsjeren kan være bak deg. SAS-styringer er røykelig. Dette inkluderer elektroniske retterier og spåter.
Thank you.
Velkommen til Tromsø. Av sikkerhetsmessige hensyn ved at vi sitter med sikkerhetsbeltet fast med. Hold stolrygg og bord i lodret posisjon. På midtgangen om det er fri for bagasje, skilter med sikkerhetsbeltet er slukket. Røyking er først til at jobben er ikke røykområdet. Vi vil si takk for flymålet sitt. FS og Starlines Bjørg. Det fremmer til deg snart om bord igjen. Takk for nå. Ha en god dag. Thank you.